Leif Bergås. Du er jo Norbåts mann her på messa. Dere eier Sjøen for alle og Båter i sjøen. Fortell litt om hva Norbåt driver med sånn til daglig, for det er jo et navn som vi båtfolk kan kjenne, men vi vet så lite om dere. Ja, Norbåt, det er jo en bransjeorganisasjon som skal ivareta alle bransjens interesser da. Det vil si at vi jobber jo både for forhandlere, båtprodusenter, båtimportører, båtutstyrskonstruktører, og fremmer jo deres interesser, og også jobber overfor publikum, eller kjøpende publikum. Det vil si at vi har autorisasjonsordninger som stiller krav til de ulike serviceverkstedene, plastverkstedene, båtmeglere, og gjør at de får et kvalitetsstempel og et mesterstempel som er til glede både for båtbrukere og båtkjøpere. Altså min trygghet når jeg kjøper en, om det er en Saga eller Viknes eller hva det er, så vet jeg at dere er involvert på et vis. Ja, ser du etter Norbåt-merket, så vil du finne trygghet og sikkerhet, enten du skal kjøpe båt, reparere båt, utføre en plastskala, utføre en gassinstallasjon, og så videre. Føler du, det var den delen, la oss ta messedelen nå da. Dere er jo involvert her, i høyeste grad. Absolutt. Sjøen for alle som åpner i morgen, den arrangerer vi sammen med teamet fra Norges Varemesse. Og dette er jo Norges største innendørsmesse. Her er fem fulle haller, det er 350 båter, og vi venter et stort innrykk av 30 000 mennesker i løpet av de kommende fem dagene. Litt forandring fra Sjølyst til Lillestrøm? Ja, Sjølyst, det var jo en sjarm det også, men nå har verden gått videre, og Norges Varemesse har jo et utrolig flott og moderne senter her, med store innkjøringsporter, godt tilrettelagt med parkering og servicetjenester. Så det gamle Sjølystsenteret har nok overlevd seg selv. Det er vel min alder som kanskje mimrer litt der. Ungdommen i dag vet jo ikke hva Sjølyst var egentlig i det hele tatt. Nei, Sjølyst hadde jo en sjarm. Det er mange som snakker om Sjølyst og kaller det Sjølystmessen enda. Ja. Men navnet er jo da Sjøen for alle på Norges Varemesse på Lillestrøm. Det spiller jo ingen rolle hvor dette her er en, for det er jo, for det første så er det jo is ute. Det er jo ikke mulighet til å ha båter ute på denne årstiden, i hvert fall ikke her i år. Og her inne går vi godt og varmt. Vi kan få litt å bite i, og det er helt tatt, det er trivelig å gå rundt her. Ja, da forholdet ligger jo vel til rette for å ha en innendørsmesse på våren her oppe på Lillestrøm. Så dette er jo Norges beste sted å ha en messe. Men så har du jo selvfølgelig også på høsten, da har vi jo en flytende messe som heter Båter i sjøen, som vi arrangerer på Aker Brygge. Da ligger forholdet vel til rette for å ha en sånn type messe. Ikke sant. Ja, da kommer vi tilbake da. Altså, da, som Leif sier, det er bare å ta en tur opp og gå litt rundt og nyte atmosfæren, og så få vekk abstinensen som dere har, dere båtfolk, nå. Helge Dus, du har tatt inn noe helt nytt nå, som har kommet kom i natt. Den kom i natt. Fortell litt om den først. Tingen er at jeg i rundt 1989-90 laget to pionerer som fortsatt er i produksjon, Pioner Viking og Pioner Classic, som var min introduksjon for rotasjonsstøpte båter. De er fortsatt i produksjon, i en produksjonsmetode som har vist seg veldig bra. Vi i Ibiza trenger altså en etableringsbåt. Vi begynner på 500 000 ellers, og nå tenkte vi skulle begynne i hvert fall under 100. Så vi har laget en ny båt til de, med min erfaring fra Pioner tidligere. Nå er det et nytt materiale, det er sandwich laminat i rotasjonsstøp, som er den eneste bedriften i Europa, i Slovenia, som er leveringsdyktig på dette. De har samarbeidet med disse. Vi har designet båten, det er en liten Ibiza selvfølgelig, med de erfaringer vi har med båtkonstruksjon, og de kommer nå, en real one kommer nå om en måned. Den skulle vært her, men det er ikke alltid det går som det skal, så nå har vi en modell. 4,5 meter. Den kan gå med 10-20 hester uten styrkonsol, med 20-40 hester med konsol. Så vi har altså 10-40 hesters range. Det mangler vindskjerm på, men det klarte vi ikke å lave i så liten utgave, men den får komme siden. Du har en nyhet til? Vi har en nyhet til, en Ibiza 640, som er bowrider, altså den typen som... Det går ut. Den har da open bow, som ligger i navnet bowrider.
båt for 130-200 hestekrefter cirka. Sitteplass til noen foran. Solseng, dobbeltsete. Kan tippe ryggen bak, frem og tilbake, så du kan sitte bak og se på unga eller noe annet som bader, hva det måtte være, det kan ikke jeg blande meg opp i. Isboks for de som vil ha det. Løfter opp setet, så kommer solsenga rullende ut, alt er på plass. Man snakker jo om prisklasse da. 500 000 oppover. Eller, unnskyld, 499 og oppover. Det er en båt som vi forventer mye av, den er i den klassen det stelles. Så rundt 6-6,5 meters båt er det det selges veldig mye av i Norge. 100-150-200 hestekrefter. Det er den største klassen av det vi kan kalle stor båt, liten stor båt. Kom i år, og som er da lillesøster til en med kabin som står der, den kom i fjor. Samme båten med kabin som heter 640 Touring, som da er lillesøster i Reinskinn. Men nå har vi altså fått en ny liten stedsøster bak her, som du så.